Velkommen til Oslo, Torgeir. Takk, takk. Hvordan har du det? Ja, det konge. Du sliten? Nei, jeg klar for en party her, ja, nå. Yes! Nå sitter vi på Bislett kebab. Torgeir har fått seg en kebab. Yeah, shake, shake. Du glad? Jeg vil. Matt? Yep. Nei, bra. Hei. Fortell. Om hva? Hva skjer? Vi har vært hos et avatar, så sitter vi og venter på sushi. Og så jeg syk, og veldig glad for Torgeir jeg. Ellers så går det fint. Gjør ikke det, Torgeir? Det går helt kongen. Vi skal til Synnøve. Og så har jeg en kake, som jeg kanskje ser. Men, ja. Hvordan kake det? Det min mormors oppskrift. Fransk sjokoladekake med sjokolademus. Du fransk? Nei, veldig norsk. Fra Drammen. Synnøve er bursdag da. Yeah! På mjukkonsert, det Det favorittbandet mitt da, så det veldig kult. Det ble litt kleint. Åh!